da veien ble krunglet og hard. Marie, du rakte fram handa til dem som trengte ei mor og en far. Nå bærer du sølja på belte med tater dronningens glans. Så gi meg din spådom om livet. Du vet livet er ingen dag. Den var til deg, da, Marie. Ja, jeg skjønner. Ja, det var sangen om taterdronningen, og det er altså Marie Lovinie Oliversen som står her. Skal vi se Aksel får sette seg inn, så kommer vi her ute, så skal vi ta en liten prat. Og det var vel ikke alltid, kanskje, at du møtte så åpne dører, Marie, som du gjør i kveld? Å nei, det var begge delene. Det var vel det. Ja. Nå er du blitt 81 år. Jaha. Og kan se tilbake på mye slitt. Ho-ho. Ja, det skal jeg si dere. Det var... Jeg har sett mye rart, og jeg. Ja, du har vel det. Ja. Det var mange unger av dere i din familie. Nei, 4. 3 Nei. Jenter og en gutt. Ja, men i din familie, altså... Oi, ja. 16. 8 jenter, 8 gutter. F som var stor... Men ingen tvilling. Storjohans døttere. Ja. 8 jenter, 8 gutter. Ja. Ja. Faren din, hvor kom han fra? Ja, jeg sier som jeg høyt hørte. Far skal være sønn til en prest i Sverige. Jaha. Har jeg hørt. Ja vel. Og det, han sa det selv. Ja. Og da var det sant da. Vi får tro det, for han var jo en mann man kunne lite på, Storjohan. Ja, sant det. Mange venner alle stand han. Jeg har inntrykk av det. Ja. Og kjent over hele landet. Ho, ho. Ble gammel. Han var et av 106 år. 106 år. Da bodde han på gamlehjem. Gamlehjem. Ja, nettopp. Da var dere besøkt den. Ja. 2-3 ganger. Og han holdt seg åndsfrisk til det siste. Ja, da. Men han var blind, var det ikke det? Jo, han ble det siste året. Ja. Han var gammel, vet du. Ja, det er rart å tenke på alle de årene du har flakket rundt om i Norge. Ja, det var sant det. Du, kan du fortelle... Hva var det verste du har opplevd på din ferd gjennom livet? Jo, da skjøt dem rett gjennom glas. Sier du det? Ja, og da satt jeg... Jeg hadde datter, og hadde en liten gutt. Han var 1 år. Ja. Da hadde jeg barnepare, men da skjøt dem. Gjennom vinduet? Jaha. For å treffe dere? Ja, for det var antagelig det da. Ja. Sint, da vet du, fulle. Ja. Ja. Men da kom datteren min og skrev til meg, så jeg kom inn i kroa. Ja, vel. Så du ble beskyttet på den måten? Ja, antagelig det. Men du fikk tvillinger en gang også, som ikke var så helt lett. Ja, det var i et trøndelager. Ja. På en stor, på en litt slita stube. Ja. Det var kaldt, det var mellom, 25 eller 30 grader. Ja. Og kaldt, nyst for jord. Mm. Da fikk jeg tvillinger. Da han ble født. Når jeg var 14 dager, sette jeg min kald sluffe. Men det gikk bra. Gikk bra med unge og deg? Ja, gudskjelig. Det var jo like fælt for deg som for ungene, tenker jeg. Det var det for meg, vet du. Ja, det var vel det. Ja, men... Hvordan ble du det som du nå benevnes for taterdronningen? Ja. Hvordan ble du dronning? Det vet ikke de. Ja, det vet jeg. Men de kanskje vet det. Jeg skal fortelle, for det er sånn som man ikke gjerne forteller om seg selv. Men hun er blitt på et meget godt grunnlag. Det var nemlig en i hennes følge, eller hennes slekt, som døde, en mor som døde og efterlot seg 5 barn. Ja, det var broren min. Kona til broren din. Ja. Og Marie tok til seg alle 5. Det stemmer det. Ikke noe knussel, sa Marie, og tok dem alle stemmer sammen. Det, ja. Og like efter så var det en småbrukerkone som mistet, eller som døde fra ungen sin. Jaha. Så tok du den ungen også. Jaha, det stemmer. Du er snill, du, Marie. Ja, visst, jeg er snill. Ja. Det er sånn folk skal være, skal jeg si det. Jeg har vært for snill. Har du vært for snill? Ja, iblant. Ja, det hender at man er det, men
det skal mye til, men da du var ung så vet jeg at du visste å sette deg i respekt. Å ja. Det var ikke bare å ta omkring deg. Nei, det var et sant ord. Vet du godt det. Men Odd Oliver fikk lov. Ja. Og dere det var mange gutter som vet, jeg danset, jeg vet du var glad du å danse. Det. Ja. Men det var Oliver. Det var noe, akkurat. Og dere levde lenge sammen. Jaha, alt han døde. Det var 75 år han døde. Ja vel. Hva drev han med, du? Hester. Hester, selvfølgelig. Ja, og klokker. Ja. Han hadde flink mann, ja. Og snill mann hadde jeg. Og du var glad i hester, også? Oi. Ja, ja. Du har ikke noe hest nå, nei. Nei, jeg med sønnen min og kona hans. Jaha. Og de har ikke noe barn, da. Nei vel. Men Aksel, du driver med hest. Ikke nå. Aksel Johansen, som er, du er altså brorsønn til Marie. Jeg er tante hans. Du er tante hans, ja. Hva gjør du nå da, Aksel? Nå driver jeg og kjøper litt antikk og... Litt klokker og sånt, Aksel? Ja. Strengt lite klokker er det. Nei. Men det var jo en hest som førte til at du er delvis, delvis invalid. Ja, akkurat. Det hendte med Gjøvik. Jaha. Jeg ble litt på en kamp, vet du. Det var jo marken og bil. Ja, det hendte det for Martin, vet du. De sloss iblant, vet du. Ja, det gjorde jo det. Bitt etter min hest, da. Ja. Jeg visste ikke hva det var. Og når jeg kom borte fra Gjøvik og skulle bire i veien, så rigget han baklennes, så jeg skulle fremover. Og det var baklennes. Ja, vel. Det ble kamp mellom dere, altså. Mm. Og hesten vant. Hesten vant, ja. Jeg lå under kjærre av hesten. Uff, da. Gikk utover en skråning. Brakk ringen din. Det fikk jeg det, ja. Uff. Siden jeg ikke ble. Bra i hele tiden. Nei, ryggen er fælt, vet du. Det hendte meg en gang, mannen min handlet hester. Ja. Og jeg satte meg i stor kjerre, høy kjerre. Mitt lite barn i ham, ja. I fanget. Og hesten gikk ut. Uff da. Datt, og kløvde hele huvet på meg. Det gjorde du det. Ja. Da kjefte jeg meg nafta og slog i såret. Å, det var vondt. Ja, hvis det var vondt, var ingen råd med det. Men det gjorde det godt. Ja, bra var det. Ja, det er fint. Med vondt skal vondt fordrives. Ja, det var sant ordet. Men Aksel, du synger en gammel vise som, en av ditt folk, en reisende eller en tater, har skrevet. Kan du ikke synge den for oss? Den handler blant annet om faren din. Ja, syng den du, Aksel. Den om Storjohan, Storjohan-visa. Syng den du. Ja, prøver jeg. Kan du gå litt frem så vi bare gått inn på den? Hei, vise, jeg vil synge om de vil høre på. Behandler om det tater som øst i soler i ferg. Ja, et slags folk vi haver i fat, om vi vil regne stort og smått, som flakker efter rikedommen ingen rikdom får i. Ja, Peter, jeg oppnemne vil i disse linjer i få. Han handler hester til vår tid, men klokker i lika med. Han handler hester til vår tid, men klokker er hans myget fly. Sin handel han da passer på fra morgen inntil kveld. Ja, hester han drasser ekan som på en øksismo. Han kommer inn på håronnan, de trur på hans ord. Då han i hurtig tømmen tar, vel kjenner de hans tømmelag. På toben han da fort han får, så fort han ønsker vill. Ja, Storjohan, jeg nevner vil, han skal oppskrives her i. Har mange store sønner som er til hans forsvar i. De lider eldrar nu og tvang og glider mykke ondt iblant. Det hør til damses karatur, vi skriver inte mer. Ja, det hender. Det händer sig så mange gang at disse tatrene i store følger møtes opp som var og en kan se. Ja, først så blir det takk for sist, med kaffe slekker de sin tid. Sen blir det talt om vitt og britt, hvor de har hørt å se. Land handler en, land handler to, om han er något i. Med tomme flasker går de inn og kjøper pulletur.
Det blir en restauration så god som frisker upp ett hatermo. Ett rus ibland är gott och väl i både kropp och själ. Ja. Det er jo da ofte sånn at dere har et annet gemytt enn oss. Dere har lett for å ta en dram og lett for å tenne på en... Ja, nå har jeg ikke drukket på 3-4 år. Nei. Det er godt å la være. Ja, bedre. Ja, visst er det. Du, en ting som jeg har lurt litt på dette med, hvordan opplevde dere skolegang? For dere var jo også med og reiste for en stor del. Jeg hadde skolegang. Du hadde skolegang? Ja, fullt ut. Jeg gjør det. Hadde dere også? Ja. Men det er ikke så lett når man har foreldre som vil ut, for det vil dere jo. Ja, men måtte gjøres rolig til veldig. Ja, akkurat. Nei, for når himmelen er blå og gresset er grønt, så er det vel vanskelig å la være å dra ut. Hvordan er det med dere unge, Løvra og Edvin Gustavsen, som er, ja, hun er altså datteren til Aksel og Emma, og du er gift med Løvra. Ja. Hvordan er det med dere? Har dere opplevd skolegangen som noe problem? Nei, ikke jeg. Det har gått helt sånn som for alle andre unger i bygda? Ja, alle blir sjenert av sånt. Ikke det? Nei. Nei. Og hvordan går det med ungen din da, tror du? Hun er vel ikke skolemoden enda? Nei, jeg vet ikke hvordan. Men jeg får jo håpe at det går som henne som meg. Ja, men har du også denne trangen til å reise ut når det blir vår? Nei, jeg kan ikke si det. Ikke det? Så du blir fastboende nå og ja. Følger ikke tradisjonen altså? Nei. Så med deg, Edvin? Nei, jeg må ut, vet du. Du må ut, ja. Ja, ja. Og du, men du har det jo i yrket ditt også, du. Ja, altså, jeg har liksom blikkerslager. Ja, er det mye arbeid å få? Ja, det er det. Det er nok av det. Ja. Og dette er også et tradisjonsyrke for dere reisende. Ja, jo. Så er faren vår blikkerslager. Godt gjør det da, vet du. Ja. Liksom... Du tjener godt, da. Ja, det er så oppå det. Ja. Og når dere nå reiser, så er det ikke lenge med hest og kjære, men... Ja, det er jobb i byen også. Campingsvogn i dag, da. Bil og campingvogn, ja. Ja, ja. Emma, deg har jeg ikke fått snakket noe med, men du skal få synge for oss, du. For det er dette med romanispråket som enda ikke er utdødd, selv om de unge... Fått i hodet enda, kanskje? Hva sier du? Det har vel ikke fått i hodet enda. Nei, akkurat. Og så er det Vivian som sitter på hennes kne. Hun er datterdatter din. Få sitte her, hør da. Ja, så får vi høre på romanisangen din. Hei, Raman og Raklo, Kamma, Raman og Kjei. Hei, Raman og Raklo, Bæsja, stadig opp hos meg. Nå vil jeg nå gia en tikkn og muntersang. Behandler om det tavringer som pallandrammen gjør. Og noen av er tradra nest med borti og med grei. Og noen brukler piruane over skog og hei. Hei, Raman, Raklo, Kamma, Raman og Kjei. Hei, Raman, Raklo, Bæsja, stadig opp hos deg. Gjør jeg opp i versen, og verser morsdan tre. Og det så blir det rakra nesa vørti og med grei. Så av er denne buron, han plastar oss vekk. Da ler jeg denne kjupnia, så narsar han sin vei. Hei, Raman, Raklo, Kamma, Raman og Kjei. Hei, Raman, Raklo, Bæsja, stadig opp hos deg. Hei!